Det å være blant topp 10, det er litt vanskelig å beskrive, fordi det er helt ubeskrivelig. En av mine aller største favorittartister er Alison Krauss. Stemmen hennes er så utrolig fin, og så har hun en sånn selvkontroll som jeg beundrer så utrolig mye. Både når hun opptrer og når hun synger, og så hun inspirerer meg veldig mye. Sånn som mine idoler inspirerer meg, håper jeg kan inspirere noen andre en eller annen dag også. It's amazing how you can speak right to my heart without saying a word.